bare en liten ting hvis du har lyst til å spare litt penger. Nå får nemlig alle nye kunder hos Norges Energi en måned gratis strøm. Sett på maken først en måned strøm helt gratis, og så billig strøm akkurat så lenge du vil. Smart, ikke sant? Bestill nå på norgesenergi.no.